så mye om bærekraft. Og det mange som opptatt av å ta vare på naturen. Ja, og visste du at bærekraft og omsorg for naturen en viktig grunn til at vi driver med jakt? Jakt, det handler jo ikke lenger bare om å skaffe mat for å overleve, slik som det var tidligere. Jaktordningen i Norge den bidrar til en nødvendig regulering av viltbestander. Ja, og for at vi skal ha en bærekraftig natur med rik vegetasjon og et stort mangfold av dyr, så må vi ha kunnskap om hvordan naturen henger sammen og ta hensyn til dyrenes leveområder. Og norske jegere de bidrar jo til denne kunnskapen. Og det gjør du blant annet ved å telle og rapportere før, under og etter jakta. Ja, og på den måten så er vi sikre på at vi bare høster av det overskuddet som naturen selv produserer. Ja, og vilt fra norsk natur er ikke bare populært blant de som faktisk jakter. Det blir jo ansett som en skikkelig delikatesse på noen av landets beste spisesteder. Ja, viltkjøtt er jo en fantastisk råvare som kortreist, bærekraftig, smakfull og mager. Og mange snakker jo dessuten om at vi bør spise mer bærekraftig. Ja, altså hvis man ser på forskning.no, de er jo klare på at kjøttproduksjon i stor skala på verdensbasis er en ekstremt stor kilde til klimagassutslipp. Ja, og det er flere grunner til det. Blant annet at det krever mye ressurser å produsere nok fôr til dyra, og at kjøttet fraktes langt før det kommer til butikken. Ja, men på den andre siden, som man jakter sin egen mat i skogen, så vet man at det dyret det har spist fiskmat rett fra naturen, og at veien fra naturen til tallerkenen, den kort. Ja, hvis du vil vite mer om bærekraftig jakt, så kan du sjekke ut den linken her.